Pressekonferanse i Norges fotballforbund. Vi skal i dag se på klubblisenstall for første halvår 2015. Vi kommer til å presentere de forskjellige zonene, vise litt tall og generelt om de klubblisensnemnda sine avgjørelser. Men først overlater jeg ordet til president i Norges fotballforbund, Yngve Allén. Takk for det. Dette er 12. gangen jeg sitter på dette podiet med lisenstall. Det er 12. gangen vi har det i Norges fotballforbund. Jeg har ikke riktig nok de første gangene, men etter hvert så har jeg fått spørsmål om en nå kan friskmelde norsk fotballøkonomi. Jeg synes vi har gått riktig retning hver eneste gang. Denne gangen her så vil jeg si det at vi kan si at økonomien i klubbene, både i toppserien, kanskje spesielt i toppserien, men også i tippeliga og Obos-liga, den er god. Men det vil alltid være i et klasserom eller i en familie, at, og i en liga også, at det er noen som hangler litt mer enn andre. Og det er det også i de tallene vi legger frem i dag. Jeg vil legge vekt på en annen ting også, og det er at vi har et finansielt oppfølgingssystem. Så har vi gått inn på en ny versjon nå, der den er strammet til på noen kriterier. Det gjør at det blir vanskeligere å rapportere i grønt og gult. Og det er overhengende fare for at flere havner i rødt. Det som har vært veldig kjekt med den prosessen rundt det, det er at klubbene har støttet opp under denne ordningen. Klubbene opplever dette som at dette er finansielt fair play, og at dette er viktig for å ha en stabilitet og en rettferdighet i systemet, også knyttet til økonomi. Og det er veldig gledelig da. Det var sånn at det er alltid litt uenige og brytninger. Forbundsstyret har vært hørt når klubbene har kommet med innvendinger på noen ting som de ønsker å ha sånn og sånn, at vi ikke går så fort frem der. Andre ting der vi går hurtigere frem. Og det er veldig kjekt i den dialogen. Så det viktigste med lisenssystemet det er at vi går i rett vei, og at en utvikler økonomien godt, og at det er et system som alle har tillit til. Jeg skal ikke gå konkret inn på de ulike klubbene eller ligaene, annet enn å si at jeg vil trekke frem toppserien denne gangen, som ikke har fått et nytt system, som rapporterer på det gamle, som har svært gode tall nå. Og så er det også slik at etter salg av spillere, så leverer en positivt resultat på samlet sett for tippeligaen og Obos-ligaen, og det er svært bra at vi går i riktig retning der også. Så da ønsker jeg at du, Rune, tar oss gjennom tallene og de konkrete klubbene. Takk for det. Vi starter alltid med å fortelle litt om hvordan systemet fungerer. Og det er jo forbundsstyret som bestemmer klubblisenskriteriene. Så har vi klubblisensnemnda, som er 8 klubbrepresentanter som fatter vedtak i forhold til det her. Hvis klubben er uenig i det, så kan de klage til klagenemnda for klubblisens, hvor det er 6 klubbrepresentanter som bestemmer om det klubblisensnemnda er riktig eller ikke riktig. Så har vi noen administrativt ansatte som heter lisensadministrasjon, som jobber i fotballforbundet med det her til daglig. Klubbene de rapporterer 2 ganger i året. Det er 31-12 for hele året, og det vi skal se på nå, som er 30.6, det rapporteres inn til oss den 1. september hvert år. Så har vi det som presidenten også snakker om, det finansielle oppfølgingssystemet, hvor vi har fått en ny versjon i år. Den har vi kalt versjon 2.1. Den ble vedtatt innført fra med 30.6. rapporteringen. Det er, vi har brukt de samme rammene som vi gjorde ved forrige modell, men vi har mindre fokus på egenkapital, vi har mer fokus på likviditet og mer fokus på resultat. Klubber som allerede er inne i handlingsplanen i forhold til forrige versjon, de må fortsette med den. Også i forhold til kontinuitetsprinsippet som vi kommer litt inn på. Målsettingen med den nye modellen er at de klubber som vi i tidligere modeller så var på vei ned i rød zone, de skal komme tidligere inn i rød zone. Det betyr at vi tidligere får dialog med klubben, betyr at vi tidligere får klubben inn i handlingsplanen, og de tidligere begynner å snu sin økonomi. Det er viktig. Man behøver ikke å skrape bunnen før man begynner å snu økonomien sin. Det er målsettingen med det her. I forhold til kontinuitetsprinsippet så gjelder fortsatt det samme. Du har 3 år på deg til å komme fra rød til gul zone. Du kan maks være 3 år også i rød zone innenfor en 5-årsperiode. Er du 3,5 år i rød zone, så skal du miste klubblisensen din.
Vi viser den her kort. Det er forrige versjon og også forrige tall. Vi skal ikke stoppe opp på den, for det er gammelt nytt. Det så dere i vår. For i år så viser vi kun den første rapporteringen nå. Det er også FOS versjon 2.1, hvor Strømsgodset fortsetter i kategori 3. Vi har Sandefjord i gul zone, Lillestrøm nå i gul zone, også Haugesund i gul zone, Vålerenga i gul zone, Start fortsetter i handlingsplan i rød zone, Tromsø er i gul zone, Ålesund er i gul zone, Rosenborg i gul, Molde i gul, Sarpsborg fortsetter i grønn zone, Odd er i gul zone, Viking fortsetter med handlingsplanen sin i rød zone, Mjøndalen er i grønn zone, Bodø-Glimt er i grønn zone og Stabæk er i gul zone. For de som var oppmerksomme, så ser vi at det er litt flere klubber i gul zone i denne versjonen her enn det var i forrige versjon. Men over det hele, positivt med kun to klubber i rød zone her. Så viser vi også det samme bildet fra forrige halvår for Obos-ligaen, hvor vi ser at det var mye gult. Når vi hopper nå til statusen per i dag, så ser vi at Sogndal, som rykket opp i tippeligaen, er i grønn zone. Hødd er i grønn zone. Brann har falt ned i rød zone om å lage handlingsplan. Bærum er i grønn zone. Kristiansund fortsetter med sin handlingsplan i rød zone. Strømmen er i grønn zone. Ranheim er i gul zone. Bryne har falt ned i rød zone. Sandnes Ulf er i gul zone. Hønefoss har falt ned i rød zone igjen. Fredrikstad er i gul zone. Nessotra har falt ned i rød zone. Follo, Levanger, Jerv er alle i gul zone. Og så har vi Åsane som eneste opprykksklubb da i grønn zone. Det er status for de to her i ligaene. Som presidenten sa, så fortsetter vi med samme kategoriseringsmodell for toppserien. Det betyr at vi kan vise også hva som skjedde sist periode i samme ark her. Her ser vi har vridd mye over til grønt. LSK Kvinner er oppe i grønn zone. Røa er nå direkte oppe i grønn zone etter å ha vært i rødt flere perioder. Arna Bjørnar er tilbake i grønn zone. Amazon Grimstad fortsetter i rød zone. Vålerenga er jo da ikke lenger samme juridiske enhet som herrelaget, så de rapporterer for første gang som breddeklubben, inkludert kvinner. De rapporterer da i grønn zone. Mekila, grønn zone. Trondheimsøren er i grønn zone. Klepp, grønn. Avaldsnes, gul zone. Kolbotn, gul zone. Stabæk, de følger herren sin rapportering og er i gul zone. Sandviken er i grønn zone. Totalt sett, om vi ser på endringene rundt det her, så det her er jo to forskjellige modeller satt sammen. Men vi ser for tippeligaen, så har vi fortsatt med to klubber i rødt. Vi har gått fra 10 til 4 i grønn zone. Vi har minus 5 klubber da i grønn zone, pluss 5 klubber i gul zone. I Obos-ligaen så har vi en ekstra klubb i rød zone i forhold til de som var rapportert sist. Minus 2 i gult, pluss 1 i grønt. Toppserien, minus 1 i rødt, pluss, minus 2 i gult, pluss 4 i grønt. Det er fordi vi har fått en klubb ekstra i rapporten der siden forrige gang. Altså Vålerenga skiller mellom herrer og damer. Å se på utviklingen i snittskår gir ikke noe god mening heller, i og med at vi er over på et nytt system for herrene. Men snittskåren for tippeligaen er 118, snittskåren for Obos-ligaen 112. Grensen mellom gul og rød zone er 65 poeng. Grensen opp til grønn zone er 135 poeng. For toppserien så ser vi at vi har en relativt stor økning på 22 poeng i snittskår fra sist rapportering. Det er også all time high, som presidenten sa, i forhold til snittskår i toppserien. Det er veldig bra. Neste skal vi vise vedtak i klubblisensnemnda med bakgrunn i den rapporteringen som ble levert inn nå. Der har vi først Amazon Grimstad, som er ilagt trekk av 1 poeng i toppserien 2015 for å ha brutt handlingsplanen for finansielt oppfølgingssystem. Det ble meddelt klubben tidligere i måneden. Klubben har anka. Anken er behandlet, og den ble ikke fulgt. Så det betyr at poengtrekket er stående, og det poengtrekket blir effektuert i toppserien i år. Brann, som vi sa, må lage handlingsplan for finansielt oppfølgingssystem, siden de falt ned i rød zone. Det samme må Bryne gjøre.
Hønefoss må lage en ny handlingsplan. De har gjort det før og er kjent med det. Nessotra må også lage en handlingsplan for avfallene i rød zone. Tallene viser 30.6. til høyre der, at for første halvår så hadde Tippe og Obos-ligaen samlet driftsinntekter på 758 millioner. De hadde i samme periode driftskostnader på 794 millioner. Det betyr et driftsresultat på minus 36 millioner. Tar vi med salg av spillere, netto transfer, så står det igjen med et overskudd på 61 millioner kroner. Det er en inntektsnedgang fra 2014 til 2015 på 2%, samtidig en kostnadsreduksjon på 1,9%. Så en relativt lik bevegelse der. Ser vi i forhold til 2013, så har vi en oppgang på inntektssiden, men samtidig en stor nedgang på kostnadssiden. Altså en riktig vridning i forhold til inntektskostnadsbildet her. Budsjett og prognose er alltid en spennende eksersis. Vi viser igjen regnskapet halvår her. Det klubbene nå tror, hvis vi ser prognose hele år per første inn, det er det de siste har rapportert inn til oss. De tror de kommer til å omsette for 1 milliard 675 millioner. Det er vesentlig opp fra det de trodde da de leverte inn budsjettene sine, hvor de trodde at de skulle omsette for 1,5 milliard. På kostnadssida så tror de også at de skal ha en oppgang. De tror de kommer til å ha kostnader på 1 milliard 715 millioner. Det er veldig likt med hva de endte med i 2014, men også en oppgang fra hva de budsjetterte med da de leverte inn budsjettene i år. Totalt sett så prognostiserer, altså oppdatert budsjett nå, prognostiserer Tippo Obos-ligan med 71,5 millioner i overskudd, inkludert spillesalg. Det viser at vi har en god utvikling på talent og får omsatt talenter ut og sitter med en netto transfer pluss der. I forhold til toppserien så viser vi der snitt. Vi har en relativt stor oppgang fra samme periode i fjor. 5,3 millioner mot 4,6 millioner på inntektssida. 5 millioner på kostnadssida mot 4,5 millioner på kostnadssida samme periode i fjor. Det har litt også med det vi snakket om i sted, at Vålerenga er inkludert der. Vålerenga er en stor klubb som får en viss påvirkning på snittomsetninga her. Inntektsoppgangen fra 2014 til 2015 er med de tallene her 14,4%. Kostnadsoppgangen er på 11,5%, altså en større inntektsoppgang enn kostnadsoppgang. Det var de tallene vi hadde tenkt å presentere til dere. Vi kan gjerne ta imot spørsmål hvis det er noen som har spørsmål i forhold til de tallene her. Vi kan også ta en til en hvis det er noen som vil gjøre det senere. Først spørsmål i plenum hvis det er det. Jeg vil bare si en ting da, at hvis du ser på resultat 2 på Obos og Tippeligaen, så er altså bunnlinjen nå på 4% hvis du inklusive spillersalg. Og da begynner du å nærme deg nok at du bygger en kapital i klubben, og det er svært bra. Det er det vi har etterspurt hele tiden, for at da blir handlingsrommet bedre. Vi ser også at klubben er flinke til å planlegge, prognosene blir bedre, og at de tåler at noen resultat går mot dem, eller en spiller ikke blir solgt som de kanskje tenkte skulle bli solgt. Og det har vi etterspurt. Det vil skape stabilitet, og det er vi sikre på at vi vil se igjen på banen også. Bra, da runder vi av der. Takk for fremmøtet. Snart et fly.